forsøke å stanse for en tekst også I kveld. Men før vi går videre så fortsetter vi med å be for møte. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt som du har gitt oss. Du har gitt oss dette frelse og salighet, så vi ber om at du måtte lykkes I kveld, Herre. Ved din hellige ånd at du nådde fram til våre hjerter. Vi legger denne stunden fram for deg og ber om at du, Herre, må gjøre din gjerning. Amen. Jeg skal lese noen vers fra profeten Zakaria. Han som før het Zakarias, for å si det sånn. Så har de gjort det mer hebraisk, og nå heter han profeten Zakaria. Det står I det 14. kapitlet der, og fra vers 6 leser jeg I Jesu navn. På den dag skal lyset bli borte, de herlige himmellys skal bli formørket. Det skal komme en dag, Herren kjenner den. Det skal hverken være dag eller natt, men mot kveldstid, da skal det bli lys. På den dag skal levende vann strømme ut fra Jerusalem, den ene halvdel til hav I øst, og den andre halvdel til hav I vest. Både sommer og vinter skal det være slik. Da skal Herren bli konge over hele jorden. På den dagen skal Herren være en, og hans navn ett. Amen. Det som stadig gjør disse her profetiske tekstene I skriften vanskelige, og til dels forvirrende, for oss det at de ofte taler om to ting på samme tid. To forskjellige hendelser og, eller to forskjellige tider I historien. Som for eksempel når Jesus taler om Jerusalems ødeleggelse, som jo da ligger forholdsvis nært I tid. Den gang han talte om det, så var det jo bare noen få år igjen før det skulle skje. Samtidig så taler han også om de siste tider, så det går liksom om en annen. Det vi skal stanse for I denne teksten, det det som har en umiddelbar betydning for oss som mennesker. Folk, og da tenker jeg gjerne på det såkalte kristenfolket, først og fremst de samles om så mye religiøst og kristelig, I dag så mange interessante emner. Skal legge merke til det? Det så mange interessante emner. Som blir tatt opp, men om du hadde ligget, forstår du, I det iskalle vannet ute på havet, store bølger omkring deg, hylende vind og avgrunn under deg, da hadde du vært opptatt av en eneste ting. Hva kan berge meg nå? Så det vi ser I dag, altså, mye, det rett og slett søvnen, det frafallet. Man altså ikke opptatt av det som virkelig gjelder for meg og deg, at ikke vi må trå feil, og gå inn av den gale dør når vi går ut av dette livet altså. Hør hva Herrens ord sier her. Det skal komme en dag. Det skriftens store hovedmål. Det grunnen til at vi helt tatt har skriften iblant oss. At vår oppmerksomhet skal bli trukket mot denne bestemte dagen. Det taler om her. Og det som skjedde på den. Og det altså dette Gud I himmelen vil ha forkynt deg som her I kveld. Det det han vil nå frem til deg med altså, framfor alt annet. For dette altså den redning som han har til veie brakt for deg, som faktisk henger over avgrunnen på grunn av din synd, ditt opprør og ditt frafall ifra ham. Du har altså som menneske beveget deg ut I et farlig landskap. Hvor det kan gå evig galt hvert øyeblikk. Det ingen av oss som vet hvor lang tid vi har fått. Hva som en sa det om kristendom, og kristendom for gamle mennesker som snart skal dø, var det en som sa. Og så sier Carl Fredrik Wisløff til det. Ja, det sant. Men det unge som dør også. Det vet vi jo ikke. Det altså dette han vil berge deg fra. Hvilken dag dreier det seg om da? Jo, først så leser vi om den. Herren kjenner den, står det. Og hva leser vi om Jesus? Det var før påskehøytiden, og Jesus visste, skal legge merke til hva som da står, visste at hans time var kommet.
da han skulle gå bort fra denne verden til Faderen. Flere andre steder I testamentet så leser vi at hans time enda ikke var kommet. Det jo den time som Faderen hadde fastsatt I sitt råd. Din frelse, altså, den vel grunnet. Den grunnet I Guds råd. Det var fra evighet av Gud avgjorde hvilken dag du skulle bli frelst på. På en bestemt dag, en bestemt time, et bestemt minutt, et bestemt sekund I historia, skulle du bli frelst I hans sønn Jesus Kristus. Og I det øyeblikk som han uttaler de ord du har hørt så ofte sitert, det fullbrakt. Og utånder på korsets tre, så du frelst. Spiller ikke noen rolle hvem du Om du sitter der I kveld og tror dette eller ikke, det har ingen betydning I den sammenheng. Du frelst I det øyeblikk han utånder på korsets tre. Og denne frelse, altså din frelse, den var avgjort fra evighet av, altså I Guds evige råd. Alt det som kunne dømme deg og stenge deg ute tatt bort. Du, da altså skjedde det, ikke nå I kveld, når du sitter her. Og da kan vi spørre, så hva det du venter på I tilfelle? Videre så leser vi, det skal hverken være dag eller natt, men mot kveldstid da skal det bli lys. Og hør hva som står I evangeliet, men fra den sjette time falt et mørke over hele landet. Like til den niende time, altså mørke midt på dagen. Nettopp som vi leser hos profeten I teksten vår, hverken natt eller dag. Som vi leste I det sjette verset her I teksten, på den dag skal lyset bli borte, de herlige himmellys skal bli formørket. Det skjedde på den dag da Jesus ble korsfestet der nede på Golgata. Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst, Eli, Eli, lama sabachthani, det betyr min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Mørkere har det aldri vært på jord enn da dette skjedde. Men så leser vi, men Jesus ropte igjen med høy røst og oppga ånden. Og så da skjedde det noe ganske bestemt I historia. Og se, forhenget I tempelet revnet I to ovenfra og ned. Altså, det som hadde stengt mennesket ut ifra det aller helligste, det revna nå I to. Og det var en åpen avgang inn altså. Og jorden skalv, og klippene revnet, gravene åpnet seg, og mange av de hensovede helliges legemer sto opp. Igjen altså, hva leste vi hos profeten? Men mot kveldstid, da skal det bli lys. Altså det som skjedde på denne dagen forutsagt hundrevis av år før det skjedde. Og så kan du spørre deg Gud til, ja hvem var det som var til flere hundre år før det skjedde da? Det må jo ha vært en som levde da, som kunne skrive det. Som visste hva som skulle skje. Den evige Gud. Og så det spørsmålet til deg her I kveld. Har dette blitt lys for deg? Vet du ikke hva vi nettopp leste om? Gud frelser deg på den dagen. Har det gått opp for deg? Har det ingen betydning for deg dette her? Forandrer det ikke noe for deg? Jo, det gjør det. Det snur deg tvert rundt og sender deg helt motsatt retning av den som var naturlig for deg, altså. Du som vandrer imot mørke og en evig fortapelse, du vandrer nå altså ved dette som skjer her mot lys og en evig salighet. Jeg gjentar det gjerne 100 ganger. Ved det som skjer her, ikke ved din bestemmelse for å bli kristen, ikke fordi du så gjerne vil, ikke fordi du blir så flott og fin og ber til Gud og leser din aftenbønn og din andakt, og hva det så måtte være,
Ikke om du gir store gaver til misjonen. Altså, det har ikke noe med disse ting å gjøre. Gud frelste syndere I Kristus. Der på korsets tre. Det noe som skjedd det. Ikke det verdt din oppmerksomhet? Og merk deg endelig dette ved det som skjer her, ikke ved ditt religiøse strev, for det betyr ingenting I denne sammenheng. Ikke ved hva Herren får gjort ut av deg. Ikke ved hva han får bruke deg til. Ikke ved nådens virkninger I deg, hva som skjer I deg altså. Eller noen kristelig vekst, men ved det som skjedde der I Jerusalem, utenfor murene. På denne bestemte dag I historia. Det det avgjørende. Hvem var det som var utenfor disse murene? Det var røverne. Og så var det disse spedalske. Så var det de som var forskjellige årslag, var utstøtt. De kom ikke inn I byen. Porten var stengt for dem. Ut dit gikk altså Jesus og lot sitt blod renne til syndenes forlatelse. På denne bestemte dagen, det har du sikkert hørt om, så hang den røver ved Jesu høyre side. Han gikk hjem til paradis denne dagen, den samme dag. Og så kan du spørre meg, hvor langt var han kommet I kristelig vekst og helliggjørelse da? Nei, men om han hadde fått leve lenger, så ville det ha blitt krevd av ham, det de umiddelbart ville hevde da. Ja, mange lever altså I dette bedraget uten å være riktig klar over det selv. Men ser du ikke hvor galt dette her blir altså? Som om Gud liksom skulle legge noe til det som Jesus har fullbrakt. Ved at du kommer med ditt. Som om det kunne altså veie opp noe som helst. Det blir å legge til og dermed underkjenne det som skjer der på korset denne bestemte dagen. Det var nok det som Jesus gjorde. Vi synger jo det, men hvor mange tror det egentlig? Det like sant for det, forstår du? Det var nok det som Jesus gjorde. Denne plassen I paradis, den var satt av til ham til denne røveren, altså fra evighet av I Guds råd. Gud hadde bestemt fra evighet av at denne røveren skulle ha den plassen I himmelen. Og den fikk han. Uforskyldt av nåde. Det var altså bestemt I Guds evige råd som sagt at han skulle vinne frelse ved det som skjedde med Jesus. Han som hang ved siden av han der. Og det går ingen annen vei til himmelen for deg heller. Forheng I tempelet revnet I to, ovenfra og ned. Tror du ikke dette har betydning for deg? Her rives altså stengsel I to. Ovenfra og ned, det Gud som gjør det. Det vil altså si at det ikke lenger noe som kan stenge deg ute. Ikke noe. Jesus tok det alt nemlig. Det ble ikke noe tilbake som ikke var sona. Det var ikke noe tilbake som ikke var gjort ved det Jesus gjorde på jord. Bare vantroen. For den stenger jo dette som Jesus gjorde ute. Vantroen. Det står om jødene da de vandret fra Egypten og skulle inn I Kanaans land, vet du, så står det at de fleste av dem kom ikke inn. Hvorfor det? Var det fordi Gud ikke ville ha dem inn? Det langt ifra. På grunn av vantro. Altså, de ville ikke tro. Det vantroen. Jeg vet ikke om du sitter her I kveld. Du som ikke skal inn, selv om du åpent for deg. Du her I kveld? Ikke det tragisk at du sitter her på denne bestemte kvelden I historia og hører at Gud selv har åpnet himmelen for deg, og du kommer ikke inn? På grunn av vantro. Du vil ikke. Det svært. Det mange av dem I historia. Gravene åpnet seg, og mange av de hensovede helliges legemer stod opp. Igjen kan vi spørre, har det ingen betydning for deg det som skjer I Jerusalem den dagen?
Vi sier jo gjerne det I dag, vet du, at vi må gjøre Guds ord aktuelt for moderne mennesker. Det sier så ofte I dag. Det ikke aktuelt for oss? Kan vi jo spørre da. Har vi ikke sykdom, død, synd og alt som følger synden fremdeles? Se ut over verden I dag. Og så kan vi jo spørre, kan du se et klarere bevis på behovet for Jesus og hans verk enn det du ser I verden I dag? Han som fredsfyrsten, altså. Men nettopp nå så ser verdens kloke det mindre enn noen gang før, tydeligvis. Det blir altså mørkere og mørkere for den som står Guds ord imot I dag. Forhåpentligvis så ser du det, du som her I kveld. Måtte Gud se nåde til hver enkelt oss, at vi ser dette her, og at du først og fremst ser ditt eget behov. Her spiller ikke noen rolle om du lutheraner, eller om du med I den ene eller andre bevegelse som står for alt det rette og alle disse tingene. Det betyr ingenting I denne sammenheng. Det ditt personlige forhold til Jesus. Jeg kan høre mye forkynnelse, og jeg kan ikke peke på en ting som galt. Likevel så sitter jeg og spør, hvor Jesus? Hvor han I ditt liv egentlig? Du kan bruke dette navnet han så mye du bare orker, altså. Du kan be, og du kan holde på. Men har du han? Eller vi kan spørre på en annen måte, har du virkelig bruk for han? Eller det noe annet du fornøyd nå, ved siden av? Kristenlivet ditt, kanskje? Han ikke kommet for sånne, vet du. Han kom for syndere. De som du hørte begynne med, ikke har noe å komme med. Som tomme for alt. Foran disse to ting, forhenget I tempelet revna I to ovenfra og ned, og gravene åpnet seg, så står det, og se. Det begynner med det, og se. Se nå dette altså. I Johannes 4 så har vi beretning om Jesu møte med den samaritanske kvinnen. Hun hadde hatt fem menn, står det. Og den hun nå hadde var ikke hennes mann, sier Jesus. Hun hadde altså en mann, men I Jesu omdømme så var han ikke hennes mann, for de var ikke gift. Det må vi merke oss I dag I vår tid, selv om det aldri så ubehagelig på grunn av utviklingen I samfunnet ellers. Det Jesus som sannheten. Men der altså I løpet av denne samtalen så sier han noe som vi skal merke oss særlig med tanke på den teksten vi har stanset for I kveld. Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det som sier til deg, gi meg å drikke? Så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann. Hørte du det? Du klar over hvem som taler til deg gjennom ord I kveld? Vet du det? Da hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann. Men så står det dette ordet vi leste fra profeten. Ja, hva var det vi leste der? På den dag skal levende vann strømme ut fra Jerusalem. På denne bestemte dag skal det strømme ut. Og det altså ikke en flekk eller et folk på denne jord det ikke gjelder. Den ene halvdel til hav I øst og den andre halvdel til hav I vest. Som Johannes vitner om det, og han en soning for våre synder, da taler han altså til de kristne, til menigheten. Men ikke bare, og det ikke bare for våre, men også for hele verdens. Dette altså det levende vann som strømmer ut fra Jerusalem på den dag da Jesus bærer våre synder på sitt legeme opp på korsets tre og gjør soning for dem. Dette gjorde han for hvert eneste folk og for hvert eneste individ I hvert eneste folk. Det ikke noen menneske som unntatt. Og så står det så fint om dette levende vann som skal strømme ut til oss. Både sommer og vinter skal det være slik, står det. Altså, året rundt, det skal aldri mangle vann.
Og se, jeg med dere alle dager inn til verdens ende, sier Jesus i Matteus 28:20. Alle dager, året rundt, strømmer dette levende vann til oss. Han har kommet til deg med det levende vann, det som veller frem til evig liv, står det. Og hør til slutt hva han sier om dette levende vann som veller frem til evig liv. Dette sa han om den ånd de skulle få. De som trodde på ham. Det følger en ånd med dette budskapet. Den hellige ånd. Han tar bolig i det menneske som kommer til tro, som han får bringe til tro. Det skal altså ikke, det ikke du som skal frambringe dette her, altså, men det veller frem der hvor et menneske tar sin tilflukt til Jesus. Til det som skjedde denne dagen på et kors utenfor Jerusalems murer. Ja, det veller frem altså overalt hvor dette ordet blir forkynt. Det ikke dermed sagt at det når frem til alle, men det strømmer ut til alle. Og jeg har tenkt på det når det gjelder det her å forkaste evangeliet og gå fortapt. Tenk at du sitter der som et fallent menneske på vei mot døden, altså. Det vet vi i hvert fall sikkert. Og så er du ikke fornøyd med det som Gud er fornøyd med. Tenk over det. Det som Gud har tatt imot, altså det Jesus gjorde for mennesket, det tar ikke du imot. Tenk over det. Det altså ikke du som skal gjøre det. Men tar du din tilflukt til det som skjedde denne dagen, så det hans ånd som tar bolig i ditt hjerte. Det klages ofte i dag, jeg tar det med til slutt nå, altså hvorfor det så lite åndskraft iblant oss? Kanskje du kan svare på det spørsmålet nå. Det her problemet ligger, kan hende. En teologiutdannet person, han kan stå der på prekestolen, og han kan holde lange utredninger ut fra Guds ord, og du får liksom ingenting. Det gir deg ingenting. I beste fall så det interessant. Og så kan det reise seg en enkel kvinne eller mann i salen og bringe et vitnesbyrd, og du merker at det åndskraft i det. Og da med åndskraft så mener jeg ikke bare en følelse av ånd, men også det som faktisk blir sagt, og at det når til hjertet. Det gir deg noe, altså det hjelper deg, det styrker din tro. Fordi det han eller hun har fått av Gud, det styrker også deg, fordi det av den samme ånd. Det skyldes altså ingen utdannelse hos vedkommende, men behov for og tilflukt hos Jesus. Altså det mennesket har selv vært innenfor Herrens åsyn i sin nød, og så har det fått noe, og så bringer det videre til en annen som i nød, som har behov for å høre dette ordet om Jesus. Det veller altså frem fra den ånd som i dem. Så, som vi synger i en sang, se, se, se og lev. Det liv i å se på det Golgata kors. Ja, just nu det liv. Og for deg. Ja. Ja, Jesus, det et sant ord. Det evig sannhet. Det nok for hver enkelt av oss. Det ikke du som har satt noen utenfor dette. Du har inkludert alle. Det finnes ikke noe mer inkluderende på jord enn ditt budskap, Jesus. Likevel så det så splittende, fordi det blir forkastet av så mange. Men se du i nåde til oss, at vi får ta imot dette ditt budskap, mens det enda heter i dag, mens det enda har tid til å bli frelst. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. Amen.